Guds fred. Nå vi tilbake her i denne undervisningsfrekvensen, der vi går litt igjennom hva som feil med forkynnelse i pinsekarismatiske menigheter og forkynnelse. Og det utrolig mye vi kunne ha tatt fatt i, og mye vi kunne ha tatt med her. Og vi leser her i Johannes evangeliet, det 16. kapittelet, av vers 13. Men når han kommer av sannhetens ånd, skal han veilede til hele sannheten. For han skal ikke tale av seg selv, men når han hører skal han tale, og komme ting skal han forkynne dere. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta mitt og forkynne det for dere. Alt det som Faderen har er mitt, derfor sa jeg og tar av mitt og forkynner for dere. Når sannhetens ånd kommer, hvem er det som kommer? Vi leser da i Johannes evangeliet, det 14. kapittelet, vers 21-23 kan vi lese. Den som har mine bud og holder fast på dem, han er den som elsker meg. Og den som elsker meg skal bli elsket av meg far, og jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Var ikke det Helligånden som skulle bli sendt åpenbare? Men her sier Jesus, jeg skal åpenbare meg for ham. Hva er det han sier for noe? Lese vers 22 i Johannes evangeliet 14. Har du ikke hørt dette før, kanskje? Det er overraskende for deg. Ja, det er det. Det er overraskende for meg når jeg begynte å studere til henne. Judas ikke skal si til ham, Herre, hva er grunnen til at du vil åpenbare deg for oss og ikke for verden? Jesus svarte og sa til ham, om noen elsker meg, da holder han fast på mitt ord. Og min far skal elske ham, og vi skal komme, altså vi, faderen og sønnen, skal komme der og ta bolig hos ham. Oi! Det, når jeg begynte å studere, så ble det litt sjokkerende. Jeg har blitt lært opp at det er en ekstra person som er fra evighet til evighet, som heter Gud, den hellige ånd. Så begynte jeg å studere dette hele Guds ord. Du finner man ikke i en plass nevnt om treenighetslæren. Nei, du ser for eksempel Johannes evangeliet, det 4. kapittelet, vers 24. Gud er ånd. Plutselig så gjør vi til Gud til en ekstra person. Da han er en hellig ånd. Men her står det at den hellige ånd skal bli sendt, og så skal Jesus åpenbare seg. Og så skal han, sier han videre i vers 23, Johannes evangeliet, det 14. kapittelet, at det ikke bare er Jesus som skal åpenbare, men han skal Faderen også skal åpenbare seg. Hva er det står skrevet? Det står plass, så mange plasser at den hellige ånd er Guds ånd, og det er Jesus Kristi ånd. Og nå kunne vi tatt så mange skriftsteder på dette, men i 2. Korinterbrev så står det 2. Korinterbrev 3.17 at Herren er ånden, står det. Altså, Herren er ånden. Det er ikke noen ekstra person, men det er den hellige ånd. Hvorfor står det hellig ånd? Jo, det er fordi at ånden er hellig. Det hadde man vært helt absurd hvis jeg hadde sagt at jeg som har en ånd, og du har en ånd, at det er en ekstra person. Det hadde man hørt så veldig rart ut. Og slik gjør vi den hellige ånd til en ekstra Gud. Men det sier ikke skriften. Skriften sier motsatt at det er Guds ånd og Jesu Kristi ånd. Og selvfølgelig står det også at det liksom ord kan stikke som skyl, og stikke ordet i oss, stikke det ikke i vår ånd. Derfor står det også, gjør ikke det hele ånds sorg, liksom vi gjennom våre ord og handlinger kan gjøre forvolde hverandre sorg. For ordet stikker som en skyl, så kan vi også gjøre det hele ånds sorg. Så enkelt og klart er det. Derfor blir det helt feil at vi tillegger den hellige ånd som en ekstra Gud, når det er Guds ånd og Jesu Kristi felles ånd. Og jeg har skrevet mange artikler om dette her på internetsiden min, eller vår til Smøna Oslo. Og jeg kan lese litt fra her. For det står også i 1. Johannes brev at vårt samfunn er med Faderen og med Sønnen. Og det er veldig rart når vi ser i Daniel, det 7. kapittelet, og vi ser Stefanus,
i Apostlene 7. kapittel, og Johannes' åpenbaring, det 5. kapittelet. Det de tre plassene vi får se inn i himmelen. Og hvem møter vi da? Jo, alle plassene møter vi to personer, Fader og Sønnen. Altså det to personer i guddommen, Faderen og Sønnen. Og det veldig rart når jeg snakker med mange som tror på treenighetslæren. Så det her på jorda ser vi stykkevis er delt. Når vi kommer til himmelen, så skal alt bli åpenbart for oss fullkomment. Og han er veldig sikker på at det her på jorda er det tre personer i Gud. Men når vi kommer til himmelen, så er vi bare veldig usikre. Da er det ikke så sikkert hvor så mange personer det er. Altså når vi kommer til himmelen og alt skal bli klart, da skal vi virkelig forstå treenigheten. Og det ser vi at det er hvor katolsk dette her er. Hvordan er katolikkene? Det man ikke forstår, det er mystisk, og det må man bare tro. Men jeg mener det er helt motsatt. Gud, han, det skjulte, det hører Herre til, men det åpenbare, det hører oss til. Så vi skal kunne ha en forståelse av disse tingene. Det skal ikke bli for vanskelig. Og jeg kjenner jo det at jeg blir varm om hjertet. Og jeg tenker på dette her, hvor herlig det er å slippe å leve ute i periferien og ha noe mystiske fanariegreier. Sånn som det katolske læren er, og som pinsevennene har adoptert, og baptister og metodister og frelsarmeen har adoptert. Det blir altså helt absurd for meg å gjøre den hellige ånd til en ekstra Gud, når det er Guds ånd og Jesu Kristi ånd. Så leste vi fra en artikkel der jeg skriver den hellige ånd er Guds virksomme kraft per Bibelens definisjon. Og noen har sagt at fordi at de forkynner henne, så er Jehovas vitner. Men Gud også kan åpenbare noe for både for Jehovas vitner og for mormoner og på seg og for pinsevenner og alt sånt. Denne. Altså, jeg kan ikke låse meg fast til det og henge meg opp i det for at Jehovas vitner lærer noe av det samme. Jeg må la Guds ord fortale til meg. Og hva sier Guds ord om disse tingene? Guds ord er veldig klart. Faderen er ensom er for evighet. Så står det i Mika om Jesus, Mika 5.1. At Jesus er for eldgamle dager av. Han er, og så står det på mange plasser, Johannes evangeliet spesielt, han er utgått fra Faderen. Vi leser at Jesus omtaler den hellige ånd som han og en annen talsmann i Johannes evangeliet. Men personlig pronomen brukes av både byer, land og folkeslag. Da er det meningsløst å bruke dette på den hellige ånd, så lenge per Bibelens definisjon er den hellige ånd nevnt med eget navn, bare personlige egenskaper. Den hellige ånd kan også kalles såmannen. Guds trøst påminner om for forsvaren, planteren, virkeren og trøsteren. Vi skal ikke be eller tilbe den hellige ånd, men Faderen og Sønnen. Vi skal også legge merke til at Jesus nevnte at både han og Faderen har liv i seg. Og vi har samfunn med Faderen og Sønnen og så videre. Men ånden bringer dette til oss, og ånden får aldri egen navn. Men Jesus, som blant annet Kristus, den salve og så videre. Faderen, Jave, Jehova, Herren Gud og så videre. Læren om treenigheten og Jesus alene både ubibelsk lære og demonisk i sin opprinnelse. Enten er læren rett eller falsk. Det er ikke noe midt imellom i en slik viktig lære. Altså, så står det også i 2. Johannes brev for å ta med til slutt. Den som ikke holder seg til Kristi lære, han går ut over den. Han har ikke samfunn med Faderen. Den som holder seg til læren, han har samfunn med Faderen og Sønnen. Det har hebraisk ordet rush og det greske ordet pønum. Som ofte er oversatt med ånd, har mange betydninger. Det sikter alle til noe som er usynlig for menneskeøyne, og som vitner om kraft i bevegelse. Det hebraiske og det greske ordet brukes som vind, den virker som livskraft i jordiske skapninger, og så videre. Og så, du kan lese disse ambulansene på artiklene mine på Jan Kristensen nett. Der står det mange av disse artiklene. Og du lurer på noe, så har vi en blogg du kan sende spørsmål til. Og du kan komme i Smyrna menighet og møter hver søndag i Oslo, på Sinsen. Og alt står opplyst på internetsiden vår, jankristensen.net. Og den hele ånden vil veilede oss og vise oss hva Guds ord taler med seg tingene. Derfor Gud har gitt oss den hele ånden, for at vi skal kunne bli opplyst. Og vær åpen for korrigering, vær åpen for fornyelse. Og den hellige ånd er Guds virksomme kraft per Bibelens definisjon. Det er det som jeg mener er klart, det Guds ord taler om. Og når vi kommer til himmelen, og når vi er på jorden, så skal vårt samfunn være med Faderen og med Sønnen.
Himmelske Far, vi ber at du velsigner denne frekvensen og disse ordene, og at det må nå inn i hjertene, og du, Jesus, blir oppløftet og blir stor, og at vi får lov til å ha samfunn med Faderen og med Sønnen, og vi får kjenne det at det samfunnet skal være både her i tiden og i evigheters evigheter, i Jesu navn. Amen.